Adrian, årets første treningskamp over. Hva sitter du igjen med? Nei, det var en stort sett en god opplevelse det. Vi får ganske bra motstand, og det det vi liker å spille mot. Og målet i dag var å få i gang strukturen og spillestilen vår, og jeg føler vi får til mye bra offensivt, og målet kan vi greie uten unngå fort, så vi har litt å jobbe med frem til seriestart, men det en positiv start. Vi sier jo litt før kampen at vi skal tørre å spille vårt eget spill, selv om det Vålerenga som står på motsatt banehalvdel. Det et bedre lag enn oss bør være. Føler du at vi klarer å spille vårt eget spill? Føler du at vi gode der? Ja, jeg føler at det mye kombinasjoner sitter. Og vi snakket om det i pause at vi må bare fortsette, og jeg føler vi fortsetter å ha mye bra kombinasjoner og slik. Så ja, jeg tror får vi bygge på det, og enda flere uker nå frem til seriestart, så ser det så bra ut. Venstrebekk rollen din i dag, hvordan føler du det gikk? Jeg gikk helt greit. Jeg har mye å jobbe med på venstrebekken, og litt roligere med ball og alt sånt der. Så, men jeg synes det artig, og ja, jeg synes det løser det helt greit. Du bidrar jo en del offensivt der i en god periode i hvert fall, men er det bekk eller er det stopper du føler deg mest komfortabel å spille? Jeg mest komfortabel som stopper, det jeg. Men jeg stiller opp der, men det er stopper jeg har lyst til å utvikle meg og bli senere karriere. På tidligere uka så var du en tur i Nederland med NTG og spilte mot AZ Alkmaar sitt juniorlag. Fortell litt om den opplevelsen da. Jo, det var en artig opplevelse. Vi møttes da noen gutter fra Tromsø, Bærum og Kongsvinger. Og vi har jo aldri hatt en økt før, og så greide vi å levere en såpass bra resultat og strukturmessig, og vi ligger bra sammen. Så det var en veldig artig opplevelse mot internasjonal motstand, som like gammel som oss. Så det var det. Og etter hvert så vil du få mer internasjonal erfaring, for du har blitt tatt ut til gutter 19-landslagstroppen som skal til La Manga tidligere, eller i februar. Ja, hvordan blir det å komme dit igjen? Nei, det blir artig å møte de gutta igjen. Vi er en veldig fin gjeng der. Og så der møter vi også god motstand, så det blir en spennende vår fremover.